Hei, og velkommen tilbake til en ny video. I dag er det lørdag. Jeg tror klokken snart er 9 på morgenen. Jeg tenkte at jeg skulle ha en vlogg i dag, fordi vi skal til Sverige. Jeg skal dra sammen med Stian når vi drar nå snart. Jeg tenkte, fordi jeg vanligvis så har jeg veldig lange negler naturlig, men nå har jeg klart å knekke to stykker, så da tenkte jeg, kanskje jeg skulle prøve meg på å sette på negler, for det har jeg aldri gjort før. Og har veldig lyst til å prøve det ut i hvert fall en gang. Så tenkte jeg kanskje gjøre det i Sverige, men vi får se. Men annet enn det så har vi vel ikke så mye planer enn å bare gå og titte litt og handle litt. Så jeg tenkte at det kanskje kunne være noe morsomt å bli med på. Så da kan vi egentlig bare dra. Pull the key out the ignition. Run your mouth but I never listen. You hold me back, we'll never last. Keep talking all your shit. Wondering how all this started. You left me broken hearted. You flip my words, yeah this love hurts. Keep talking all your shit. Oh, keep talking all your shit, baby. Your words, they're driving me crazy. Keep talking all your shit, baby. You know that I don't fuck with all your little games. The way you make me feel, I'm in so much pain. I'm drowning in liquor, never been sicker. I'm not sober with you no more. With you no more, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Telling me you want me bad, but I know it's all an act. Something you say to get you away, keep talking all your shit. You say you got it all, but then you start to fall down. You say no fair, I never cared, keep talking all your shit. Oh, keep talking all your shit, baby. Your words, they're driving me crazy. Keep talking all your shit, baby. You know that I don't fuck with all your little games. The way you make me feel, I'm in so much pain. I'm drowning in liquor, never been sicker. I'm not sober with you no more. With you no more, yeah, yeah. Oh. Litt over tre, og vi er ferdig å handle. Jeg har jo satt på negler. Jeg ble egentlig veldig fornøyd. De ble ganske lange, men jeg synes egentlig det var at det var fint. Så nå tenker vi egentlig bare å kjøre hjem. Handlet ganske mye, men ikke så mye som jeg trodde egentlig. Jeg kjøpte en sånn aloe vera med jordbær. Og den var helt syk god, for jeg vet jeg er veldig glad i den mango. Men den her var dritgod. Veldig fornøyd. Her driver jeg og vlogger. Åja, her er det tiger. Nei.
Æsj, stopp med det der! Nei.